Det blir mer tegnefilm når det straks er klart for ukens første episode av The Simpsons, etterfulgt klokken 20 av politivideoserien Cops. Og litt senere får Hank Lawson et ublitt møte med en fiende fra barndommen i komiserien Royal Pains 2030. Programmet presenteres av Altan, mygg og flottmiddel. Med nye Zalo oppvask og kjøkkenspray er det enkelt å holde kjøkkenet rent mens du lager mat. Zalo oppvask og kjøkkenspray er effektiv både til oppvask og rengjøring av kjøkkenet ditt. Nyhet. Zalo oppvask og kjøkkenspray. Ren oppvask, rent kjøkken. Tom for Zalo oppvask og kjøkkenspray? Prøv den nye refillen, så sparer du både penger og miljø. Bonacqua introduserer den innovative Plant Bottle. Den er et skritt mot morgendagens flaske. Flasken er laget av resirkulert og plantebasert plast, og har derfor redusert CO2-utslippet. Vi håper det blir enklere å velge neste gang du har tørst. Bonacqua, hvilken vann drikker du? Kjøper du nå? Jordan Fresh. Endelig et munnskyld som både smaker godt og gir langvarig frisk pust. Uten bruk av alkohol. Jordan Fresh. Frisk pust som varer. Time etter time. Vil du ha friske og vakre tenner på 1, 2, 3... Rens, puss og skyll bør bli en del av din daglige tannpleierutine. Skyr fra kumarina. Et lite måltid som metter mer. Nå med den friske sommersmaken. Appelsin-mango. Byggefeberen herjer hos Maxbo. Nå har vi blant annet Maxbo Kupp på 10 liter optimal utendørsmaling fra Jotun. Prisen er kun 1199. Det er også Maxbo Kupp på terrassebeis fra Harmoni. 3 liter koster kun 199. Maxbo. Klart du kan! Deadliest Catch. I morgen 20.30. Og vi har satt 4. Annie Walkers etterforskning av en korrupt søramerikansk politiker kommer ut av kontroll når en agentkollega blir funnet myrdet. Husk krimserien Covert Affairs i kveld klokken 21.30. Mens dette er The Simpsons. Programmet i samarbeid med virksport.no. Sykler og sykkelplagg for ham og henne.